Velkommen til onsdag kveld med GT. Dette her er da programmet hvor jeg, Daniel André Tande, og Halvor Egne Granerud, min kovert, leder gjennom vinteren. Og hvorfor lager vi dette programmet, Granerud? Nei, det er jo på grunn av at vi har mange timer, og ikke alt for mye å gjøre. Så det er jo litt for å fylle timeplanen med noe annet enn frokost, trening, så lunsj klokka ett cirka, og så middag klokka 19. Ja. Men da faktisk ha mer å gjøre enn ingenting egentlig. Ja, derfor det har jo sånn at denne vinteren her så blir det jo mange lange turer grunnet covid-19. Så vi nå har jo vært i Visla siden vi reiste på torsdag. Og da er det jo ekstremt lange dager når du ikke har noe å gjøre på et hotell også. Ja, for det man mangler på et hotell som man har hjemme er jo nettopp friheten og ja, hjemme. Og altså, jeg vet ikke, i hvert fall for min del så føler jeg at jeg alltid har mer å gjøre når jeg er hjemme enn hva jeg har når jeg er på tur eller på et hotell. Det er jo ganske naturlig det. Jeg måtte jo bare kjent i nærmiljøet på hjemmefronten og... Ja, i hvert fall nå med de reglementene som er på grunn av covid, så er det jo ikke sånn at vi skal rusle for mye rundt ute i sentrum her, og... Heller ikke inn på hverandres rom. Heller ikke inn på hverandres rom, egentlig, nei. Så det blir jo veldig kjedelig, da. Ja. Så derfor har vi da startet dette, for å ha noe mer å pusle med, egentlig. Ja. Og forhåpentligvis så blir det jo gøy både for oss og for dere. Nå er det jo første program nå, så får vi se hvordan det går. Så får vi se om vi får fortsette, eller om vi bare blir kuttet etter... Det hadde vært jævlig kjedelig om det ble kutt med en gang. Ja, piloten. Du nevnte jo at det er jo en viss pandemi som de fleste har fått med seg, som driver og ruller nå. Og altså, hvordan har det påvirket hvordan oppladningen til sesongen har blitt? For min del så har det liksom... Jeg føler at det har egentlig vært litt positivt. Mye fordi at gjennom sommeren så har vi ikke hatt like mange turer til utlandet. Vi har ikke hatt noen turer til utlandet, med andre ord. Som har gjort at belastningen som man får på reisedager, så totale belastningen over sommeren har vært mindre, så jeg føler at totale treningsmengden jeg har fått lagt ned har vært større enn tidligere sommer, og hjelpt meg til å holde meg skadefri. Og siste uka inn mot sesongstart, så er det selvfølgelig mindre å gjøre, i og med at det er vanskelig å få til en veldig stor kickoff med mange personer til stede, så det dagene før sesongstart var litt roligere enn vanligvis, som ja, jeg synes var litt godt. Ja, jeg er egentlig veldig, veldig enig, og kjenner meg igjen i veldig, veldig mye av det du sier også. Og det har jo vært veldig deilig at samlingene i stedet for å... Det har vært deilig at samlingene har vært på Nemo Hotel, og vi har kunnet dra dit, bo i de samme leilighetene og få veldig god mat og oppvartning og... Solid terningkast 6 det hotellet der, ja. Ja. Og det har gitt i hvert fall gitt meg en litt større ro, det at du har kunnet dra til noe kjent, og du drar til folk du kjenner, og så det har egentlig vært veldig ordentlig, og kanskje noe vi kan ta med sånn til senere sesonger også. Ja, ja. Men vi kan jo se hvordan sesongen går først, da. Ja, det er kanskje lurt. Det trenger ikke å oppsummere allerede. Nei, det er jo ikke sånn at alt handler om hvordan skal man få det mest komfortabelt. Det er jo ikke det. Det er jo ikke derfor vi driver med det her. Så hvis vi finner ut at vi blir veldig ustabile ved at vi har lite endringer i bakker og ja, sånn, så er det kanskje ikke så klart. Men vi kan i hvert fall oppsummere med at det har jo egentlig vært helt alright, selv om det er klart mye av treningene har vært mindre sosiale, for det har vært mindre grupper, og men det har også ført til bedre oppfølging igjen, ikke sant? Så jeg synes jo egentlig også at det har vært helt alright. Ja. Så det beste hadde nok vært en mix, både for det beste fra
nå. Variert mye bakker og fått med mye av det vi har fått erfart som positivt i sommer. Ja. Ja. Det har vært lekkert. Vi har jo også tørt seg så vidt inne på at det ikke har vært så mye å gjøre på hotellet. Men hvordan har det egentlig vært å være på tur igjen? Det er jo egentlig ganske digg, skal jeg være helt ærlig. Jeg har gledet meg gjennom hele sommeren til å konkurrere. Nå gikk jo ikke akkurat første helgen veldig bra, kan man vel si. Men det er godt å være på tur igjen og komme inn i de vanlige rutiner man har når man er på tur, med for eksempel testing av dress eller tilpassning av sko, bindinger, diverse sånne ting før man skal konkurrere. Og selvfølgelig etter en sommer helt uten konkurranse, så er jo det ikke alltid man husker alle tingene man har som rutine. Nei. Men det er jo et veldig behagelig liv, det livet på tur. Det er det. For altså, det at vi ender opp med å kjede oss er jo på grunn av at vi har det veldig behagelig. Det er jo nettopp det. Og altså, det er jo så, bare det å ha alle de felles måltidene og altså få høre latteren din igjen og få de lattekulene og ja, det å ha ett mål for dagen, og det er å på en måte enten restituere best mulig og bli klar til neste helg, eller det å forberede seg best mulig inn mot en konkurranse. Det er jo en livsstil vi begge liker veldig godt. Ja, det er det. Jeg trives veldig godt i den livsstilen her. Jeg prøvde meg jo sånn smått på jobbfronten i sommer. Det var jo interessant, men jeg kjente da 2 uker med 8-4 eller 7-4, det skal jeg vente litt med, altså. Ja, jeg har jo prøvd meg litt, jeg også. Og det er jo, selv om det er fint å prøve noe nytt, og jeg synes det var en veldig sånn berikelse for meg som person, så er det jo bedre, det er bedre å ha skihopping som jobb, ja, det er det, tenker jeg. Det er veldig godt. Så det. Men vi er jo et program med gjester, og denne ukens gjest er Sander Vossan Eriksen, debutant, ny på laget. Hvordan har han vært å ha med seg på tur? Nei, han er jo på rom med Lindvik, da, så den eneste gangen jeg har sett den har jeg vært i hoppbakken og på lunsj og middag og frokost. Men så langt så har jeg hatt positiv erfaring med Vossan på tur, og så han er ung kar som kommer inn og får til å pressere veldig bra i sitt aller første verdenscuprenn, synes jeg i hvert fall. Ja. Og så har han jo også glidt veldig fint inn i gruppa. Ja, det skal man altså, det er også noe som er veldig, ja, jeg liker godt med hvordan Hopp Norge har vært de siste, ja, nærmere 10 årene, vil jeg si. At det er Stor gjennomtrekk. Nettopp. Ja. Her, så da kan vi invitere han inn. Han sitter klar. Skal du få lov til å, ja, du må komme med kommentarer når det passer seg, og så får du heller Hvis det kommer en kommentar fra utsiden her, så vet dere hvem det er fra. Det er ingen andre ringer enn unge her i Tande. Ja. Ja, velkommen, Sander. Jo, takk. Du får virkelig fiksa på håret i dag. Og ja, skikkelig. Jeg tar meg godt ut på Jeg lyst til å prøve på nytt? Neida. Nei, vi går for one take, ja. Ja, selvfølgelig. Ja, du ser at vi har et manus. Ser at det er manus, ja. Ja. Men før du leser gjennom alle spørsmålene jeg har tenkt å stille deg, så kan du forklare litt, hvem er du? Ja, Sander Vossan Eriksen, 19 år, fyller 20 i desember, fra Oslo, Skulerud, hopper for Bekkelaget. Egentlig drev med hopping hele livet. Startet på grunn av pappa, også spilt fotball som liten egentlig, og fått litt annen type oppvekst enn bare full fokus på hopping hele tiden. Det har vært bra. Lurt, ja. Ja, det kan bli mye hvis man bare fokuserer på én ting i ung alder. Ja, og så er det greit å lære seg hvor man har armer og bein også. Ja, det er det helt klart.
Nei, så det fra Skulder i Oslo. Nei, er det sånn da at faren din har drevet med hopping? Ja. Det, ja. Det var derfor jeg begynte, fordi han hadde drevet med hopping, og han kjente treneren i Bekklaget, og lurte på om jeg hadde lyst til. Hadde du Erling da, eller? Ja, Erling, ja. Han er ansvarlig for fryktelig mange gode skihoppere. Ja, han er det. Det har vært mange fine skihoppere som har kommet fra Erling og Bekklaget, helt klart. Så nei, jeg begynte med pappa kjente Erling, og så ble jeg med da. Synes det var utrolig gøy. Aldri funnet noe som var morsommere enn det. Så hvem hoppa lengst? Og det er jo faren din. Ja, det er meg. Er det? Jeg har ikke hoppa skiflyning engang, og jeg har fortsatt hoppa lengre pappa. Ja, det er viktig. Det er veldig viktig, ja. Hvordan gikk du gjennom det da du... Eller hvordan var den følelsen da du hoppa lenger enn han første gang? Ja, det var utrolig gøy da. Det er liksom, nå har jeg hoppet lenger, da er jeg bedre. Og så har jeg også et junior NM-guld, som fra en vinter da, han har en junior NM-guld fra plast, men så jeg vil si at jeg har både bedre plassering der også enn det han har. Ja, kan jeg da spørre, hva er din pers og din fars pers? Og jeg tror pappa har hoppet en sånn 128 meter eller noe sånt nå, så det er ikke noe supert, det er det ikke. Ja, men det er jo solid, det er. Og så har jeg vel, sånn offisielt, så tror jeg har en kanskje nesten lengst nå i Visla, vet du. Sånn offisielt lengste hopp. Ja, men det er jo videomåling i Norgescup også. Ja, men jeg tror egentlig ikke at jeg har så mange hopp som er noe særlig lengre enn det. Kanskje et par i Trondheim, hvor jeg hoppet ned mot HS der, men... Altså, vi så jo at du ikke har... Jeg er ikke så god på hoppet langt, nei, det er... Du har de jiggling wings der. Åja, jeg er ikke så erfaren med langhopping. Nei, nei, men da, altså hvis du fortsetter å hoppe sånn som du gjorde i helgen, så får du jo selv med World Cup-fart lov til å øve mer på det senere ja. I vinter. Ja, nei, det skal forhåpentligvis være mulig å få en flere lange hopp og tørre å stå ut i. Ja, ja, det er bra. Det er godt, ja. Men da, altså bare sånn siste spørsmål mens vi er inne på det, for jeg husker jo veldig godt da jeg slo familierekorden i min familie. Ja. Men var det sånn at faren din var til stede da du hoppet lenger enn han? Da? Ja, det gjorde jeg vel. Sånn, på trening så var han det. For jeg hoppet vel i Kollen første, altså de første gangene jeg hoppet i Kollen så var pappa med da, for det var han som tok meg med opp, og da tror jeg hoppet egentlig... Ganske langt et par av de første gangene der, vi kjørte litt høy fart og sånn, så det tok egentlig ikke så lang tid før man tok hjem pappa når man begynte å komme opp i litt større bakker. Ja. Og så hvor høyt var nesa plassert i bilen på hjemme da? Det var høyt. Du er høy på deg selv når du er, nå har jeg hoppet lenger enn deg, du får høre det et par dager etterpå. Ja, det er bra. Jeg husker jeg måtte sende melding til bestefar i midtveis i en økt i Gausdal og fortelle at nå er jeg oppe lenger enn 44,5 meter. Så måtte jeg fortsette økt der etterpå. Det er jo stort da. Ja, men det er jo det. Det er jo liksom en god prestasjon føler man der. Ja, men det er jo det. Det er jo en ordentlig milepel liksom. Det er det, helt klart. Og det er bra. Sivilstatus? Opptatt. Kjæreste. Congrats. Tusen takk. Altså vi har jo så vidt touchet inn på det, men hvordan har det egentlig vært å komme inn som ny og være på verdenscup for første gang? Nei, det å være på verdenscup er jo utrolig stort. Det er jo beste hopperen i verden som er her, og det er utrolig gøy å være med og bare være i nærheten av de som er best, som for eksempel deg og Daniel som har vært gode lenge. Ja, noen bedre enn andre, men... Ja, nei, men nei, det er utrolig gøy. Selvfølgelig har jeg blitt ekstremt godt tatt imot av gruppa da. Selv om det kanskje ikke er den samlingen man er mest sosial på, så føler jeg at de få gangene vi er sammen, så føler jeg at jeg blir godt inkludert og er en del av gjengen da. Det er veldig deilig, for, egentlig. Var det... Altså, du har jo trent med Daniel og Marius og Anders i Oslo forrige sesong, da det var en del av toppidrettssatsingen. Yes. Så det var vel veldig godt å komme inn og ha de kjente personene der, da. Ja, det er helt klart at det hadde jo vært enda litt, kanskje litt skummelt hvis man ikke hadde kjent noen i det hele tatt, men Anders har jo kjent litt fra at vi har hoppet litt mot hverandre i Norgescup og sånt. Det litt når man var litt yngre, og
Marius har jo også vært i Kollenhopp, og som sagt så trente jeg med han i fjor når jeg var på toppidrettssatsingen, så det er jo ganske deilig at man kjenner noen før man, eller fra før da, før man kommer inn. Så det, er, det har jo kanskje gjort tilpasningen litt lettere. Ja. Det har det klart. Og så er det jo ikke et mål at det skal være skummelt å reise på tur. Nei. Det, det... Målet er jo at det skal være kanskje litt skummelt på Gardermoen, og så skal det gå over så fort som mulig. Ja. Nei, det synes det er... man vet jo at man er yngst, man er jo yngst på tur, så kanskje ikke like mye i år sånn som før, at man må liksom... Ta og hente en kaffe til gutta eller et eller annet, med tanke på at det er covid og man ikke får gjort det. Så det er kanskje en litt smudere overgang. Men det, har jo sklidt litt ut, her, ja, eller altså sklidt ja, ut, ja. Sklid ut helt, nesten ut av system, den ja. Der yngst greia. Altså det har blitt sklidt litt for langt. Ja. Jeg husker jeg måtte... Litt dårlig hierarki. Ja, altså nå begynner jeg faktisk å nærme meg at jeg kan utnytte det, så da er det jo, burde du få det inn igjen. Så jeg burde passe meg da. Hei, ja. Så jeg kan prøve på det i hvert fall. Ja, men det er greit. Skal være snygg ut. Ja. Men husker du, er du ute av bildet, men vi kan spørre deg likevel da, Daniel. Husker ja. Du din første tur? Jeg husker veldig godt min første tur. Det var skummelt egentlig. Ja, jeg kjente ikke så mange av Kara fra før. Jeg fikk lov til å være med på nasjonale, eller på, jeg hoppet en kvoteplass etter COC i Visla. Fikk lov til å være med å hoppe skiflyvning Kolm, som mitt første verdensrekord var også da min første skiflyvnings, mine første skiflyvningshopp. Så det var jo interessant det. Jeg husker veldig godt at på forhånd så sa alle sammen, du må passe på ikke bli for sen, fordi det går jævlig fort på hoppet. Jeg var ikke for sein. Jeg var veldig tydelig. Men det var... Som du sa, det var jo egentlig kun skummelt på flyplassen og frem til man hadde liksom... Ja, kommet frem, og så etter det så var, følte jeg selv egentlig at jeg ble tatt godt imot. Og det var en overall fin tur, jeg fikk lov til å være med videre, og endte jo til slutt med å få lov til å få siste femteplassen til laget som dro til Oli Sochi. Så det var, jeg lærte mye over en kort periode der. Ja. Husker du din første tur? Ja. Altså først debuterte jeg jo på World Cup i Lillehammer på nasjonalkvote der. Det endte jo... Det endte jo med at i stedet for å hoppe ned bakken, så gikk jeg ned gjennom skogen. Det husker jeg. Det byen endte jo rett og slett hos Sepp på toppen, og en dress som var litt for lav. Og det synes jeg var så flaut at jeg... Altså, i Lillehammer så går heisen går jo opp ved siden av Storbakken, og så kommer du rett ned i der hvor... media og publikum og sånn sto. Og det å sitte i den heisen ned med en disk i bagasjen, det så jeg på som så flaut at jeg da valgte heller å finne min egen vei ned gjennom skogen i 10-15 centimeter løsne. Så det har blitt en veldig god historie, og jeg er jo egentlig veldig glad for at jeg tok den turen i stedet, for da er det jo en blitt så er det har jo blitt litt heller et positivt minne, eller i hvert fall en morsom historie da, i stedet for at det bare er sorgen, sånn som det egentlig var. Ja, det er noe man kan le av litt i ettertid med måten du håndterte det på egentlig, ja. Så det er... Så det endte jo opp med at første hoppet mitt i verdenskøppen da, det var i duell mot Kasai i Oberstdorf. Det er en kul måte å hoppe første verdenskøpp da, mot ja. Kasai, det er jo fett. Jeg så andre gang fra tribunen da. Det er ikke så fett. Nei, men du har hoppet duell mot Kasai da. Det har jeg. Det er rått det. Ja. Ja, altså det var jo, jeg gjorde det såpass dårlig kvalifisering at jeg hoppet ganske sent i renn nå, ikke sant? Så det var jo, altså jeg var jo kanskje 12. hopp, siste hopper ut der, sant? Så det var jo en helt sinnssyk opplevelse. Ja, det er kult. Og så har du jo, altså, vi vil jo prøve å bli litt bedre kjent med deg. Så sett deg i scenario. Du har en
dag, du har fri dag, ingen trening, ingenting på programmet, hva foretar du deg? Hjemme? Ja. Nei, i år så er jeg egentlig blitt veldig glad i å spille frisbeegolf og alle ting. Så det er noe jeg har spilt ganske mye i år spesielt. Liksom, det er jo en deilig måte å koble av og få gått en tur, men gjort noe ekstra i tillegg, i stedet for å bare gå. Så er det deilig å ta med seg en kompis og bare gå og prate og ut i skogen og bare liksom koble helt av. Det er noe jeg har fått mye ut av i år, da. Med tanke på at det er lettere å holde den avstanden som også trengs, da. Ellers så kan jeg ta meg en kamp på FIFA. Jeg har jo med en PlayStation nå, for eksempel, så det er jo en fin måte å få tiden til å gå på hotell her når det ikke er så mye annet å gjøre også. Så det er, nei, så er jeg med kjæresten da, som også er veldig greit å ha tid til. Så det, nei, det er liksom ikke så mye spennende. Det er mye, mye de tre tingene det går i. Ja, men jeg synes jo det, altså det høres jo helt lekkert ut. Det er jo veldig mye av det samme jeg gjør for så vidt også. Selv? Ja, du spiller vel mer golf enn frisbeegolf? Mange golf enn frisbeegolf, ja. Enn uten det, så er det jo veldig mye av det samme det går i. Det går i. Det blir rolig da. Det er liksom ikke, det er ikke så stressende dager når man ikke trener. Ja, men altså hvis du først er i en sånn situasjon, eller når du skal ha en treningsfri dag, så er det jo faktisk greit å ta fri opp. Ja, men samtidig så blir det veldig rastløst da, hvis du bare sitter stille også, så er det deilig å komme seg litt ut og gjøre noe. Det er bedre å få beina, vet du. Mm. Så får du mer ut av hviledagen, det. Det er helt klart. Ja. Men til vanlig nå, så har du jo da, du hopper nå i Kolmopp. Mm. Der har du Marius Huse, som er en kjent figur for oss, men kanskje ikke så kjent for publikum. Og så har du også tidligere verdensmester Rune Velta som trener. Ja. Hvordan er han som trener? Nei, jeg synes Rune er en utrolig bra trener. Han, mye, liksom, han kan jo skihopping, det er jo helt klart. Ja. Så han har mye kloke ord å komme med, og mye erfaringer. Og, så jeg har lært ekstremt mye år da, av en trener som jeg har blitt utrolig glad i og har et utrolig godt forhold med, så det gjør at jeg føler meg veldig trygg i treningshverdagen, og det er jo noe jeg unner enhver idrettsutøver å ha, liksom, å ha, ikke bare være glad i den idretten man driver med, men å være glad i det støtteapparatet og de trenere man har rundt seg. Det er det er utrolig deilig. Også er Rune en bra trener. Han har ikke vært trener så mange år. Han begynte vel i Kollen opp andre året mitt på Vang, tror jeg. Så det er 4-5 år siden. Så han har blitt ganske god trener på kort tid, da. Ja, han var fortsatt skihopper i 2016, i hvert fall. Ja. Så, ja, det er vel det året jeg begynte... Ja, det var vel det året jeg begynte på Vang. Så han ga seg vel... Han ga seg sommeren 2016. Ja. Kom litt inn i slutten av første, starten av andre klasse Vang, tror jeg. Ja. Ja, det høres jo veldig bra ut. Men hvordan klarer han å være streng? Ja, det er klart. Har du fått kjeft av Rune? Nei, ikke jeg. Jeg har ikke fått kjeft. Men det er noen andre gutter som får kjeft. Teacher's pet. Ja. Teacher's pet, ja. Helt klart. Neida, men... Nei, sånn samling og trening så prøver jeg å oppføre meg så godt som mulig, i hvert fall da. Når folk ser det? Ja. Så vi heller gjør litt utgang når folk ikke følger med. Men nå skal vi etter hvert videre, eller vi skal videre i kveld. Yeah. Vi spiller jo inn dette på tirsdag kveld, og så er jo planen at det skal bli sendt onsdag kveld. Og vi skal nå til Kusamo. Har du vært der før? Aldri. Aldri? Så det blir en ny opplevelse, en ny hoppbakke. Det gleder jeg meg utrolig mye til. Det ser ut som en fryktelig spennende og gøy hoppbakke. Så det tror jeg kan bli bra, det. Du har jo mannen som sist vant et World Cup-renn der ved siden av deg. Ja. Ja, har du noen tips? Nei, gjør det du pleier å gjøre. Så er det en jævlig kul bakke. Ja. Det er jo... Kan jo blåse mye der. Ja, det er bare å vite det at om man gjør et ordentlig skyhopp, så vil det mer sannsynlig bli uansett, selv om det... Det kan være liksom forskjellige typer vinner der, med litt bak på kulen og imot i bånd, så det viktigste er bare å
gjøre det du skal, og hvis du først tar de bak på kulen mot i bånd, så er det bare å holde seg over. Du stikker uansett på en måte. Ja. Det er dritkul bakke opp langtid. Ja. Og så blåser det stort sett mindre i bakken enn det du gjør på toppen. Ja, men det er viktig å fange seg. Det er på toppen der, der kan det blåse rett gjennom alt. Det er vel ganske normalt sett sånn det er. For eksempel Granåsen også, du står oppe på toppen her i det der skranglete hopptårnet som snart skal byttes ut. Det er ikke så ofte det virkelig blåser i Granåsen. Nei, men det kan liksom føles ut som det blåser en del, og så kommer du ned, og så er det liksom helt stille i bakken også. Jeg vet om en bakke hvor det som regel blåser mer i bakken, liksom unnarennet enn i årennet, eller på toppen, planlitsa. Det er sjeldent det blåser så mye helt oppe på toppen der, men det kan blåse jævlig mye nedi. Det er så langt høyt opp, vet du, at vinden blir sliten. Det er ikke så høyt hopptårn heller, så... Men vi har jo sendt ut en liten melding til folk i nærmiljøet ditt. Du har lurt på om det er noe... Dette er jeg spent på. Ja, det er rett og slett for litt hjelp til å... Nå visste jo Danny det helt her på siden, så det kan jo ikke være noe bra dette her. Ja, vi har moderert det. Vi måtte nesten det. Ja, vi måtte ha litt sensur på... Altså, du får ikke alt av spørsmål. Nei, det er kanskje like greit, tror jeg. Men en av dem lurte på om du er interessert i klesstil og utseende. Jeg er jo litt glad i klesstil. Jeg er altså, glad i klær, egentlig. Passion for passion. Ja, litt egentlig. Jeg synes liksom det er litt gøy å følge med på noe annet enn skihopping i hverdagen også. Er det da sånn at du går all out og kjører, jeg vet ikke, masse farger? Nei. Akkurat nå så er oransje inn? Nei, ikke helt der. Jeg er litt mer på sånn, ikke kjøre skin tight jeans og litt sånn baggy klær til tider og litt sånn forskjellige sånn. Jeg er ikke helt der på farger og sånn. Jeg liker å gjøre det enkelt, men ikke helt sånn like som alle andre. Hvor mange par sko har du da? Sånn vanlige sko? Vanlige sko er for mange. Ikke helt, men det er for mange. Men altså, bruker du, er det dine egne penger du bruker på dette? Ja, det er det. Altså, er det klær din største utgift, eller er det FIFA? Nå vel. Det er ikke FIFA. Det er det ikke. Nei, det blir jo å bruke mer penger på klær enn FIFA, det er helt klart. Ja, det er bra. Jeg har sett laget ditt, så da må du bruke litt penger på klær. Trenger ikke ha bra lag for å spille bra, da. Nei, det gjør man ikke. Men du har bra lag. I hvert fall hvis, ja, nok om det. Ja. Du har jo også pyntet litt på egen hud også. Er det noe du har lyst til å snakke om? Altså, da tenker jeg tatueringer da. Åja, sånn. Jeg sa bare pyntet meg inn. Jeg har ikke tatt solarium. Nei, jeg begynte... Nå begynte jeg... Nei, jeg har litt tatueringer. Det er egentlig bare fordi jeg synes det er kult. Ja. Ikke noe... Det er liksom... Det er ikke noe spesielt med det, egentlig. Jeg bare synes det ser kult ut. Jeg liker veldig godt den å ha her. Jo, takk. Det var første jeg tok. Ja. Nei, ok. Så da, på en skala fra 1 til 10, hvor fornøyd er du med World Cup-debuten? 9,9. 9,9? Eller 9,5 da, så kan vi ta de siste... Nei, si 9, så tar vi den der siste der, det er bare dust på slutten av flighten der i andre omgang. Det er bra. Jeg synes jo jeg tar ut ekstremt god hopp i både første og andre omgang, og er jo med og egentlig kjemper nesten i toppen da. Skulle kanskje klart det enda litt høyere hvis man ikke er så pingle som det snakket om tidligere, og klarer å stå i toppene sine, så skulle man klart å komme seg enda høyere. Men det er helt klart en... Selv føler jeg at det er en utrolig stor prestasjon å klare å gjøre det såpass bra i en debut. Jeg er enig. Jeg er helt enig, jeg også. Selvfølgelig skal man ønske at man kommer enda høyere, og jeg har jo ting jeg angrer på. Sett i den forstand at man ikke står ut til topp, men alt i alt så er det en utrolig bra helg. Ja. Nei, du har jo virkelig imponert. Så det er, ja, veldig bra. Og så har vi et spørsmål. Jeg er litt usikker på hvordan det her faktisk kommer til å bli, for det her her må nesten Alex bak kamera fortelle om vi klarer å få vist
vist det bildet jeg har på telefonen. For her er det da et bilde. Og her er det da et spørsmål som er, hva har skjedd her? Jeg klippte i Stein Torsson. Det som er verst er jo at han ser jo bedre ut der enn det han gjorde før. Da lurer jeg veldig på et førebilde. Ja. Det må vi prøve på opp. Men jeg er faktisk veldig fornøyd med måten det ble, utifra at jeg bare hadde en kjøkkensaks å jobbe med. Ja, altså du har jo fått, det er tydelig at du har fått bort hår, hvertfall. Det er mye hår som er borte der. Det er mye hår som er borte, ikke så mye på toppen. Nei, det var litt meningen. Jeg startet med noe bolle opp på hodet der. Hvor lenge ble den sveisen her værende? Nei, han endte jo på sykehus ganske kort tid etterpå, hvor han gikk rundt. Så den ble jo et par dager da. Så han måtte ligge på sykehus med skamklipping? Ja. Men, altså, tror du han da endte opp med å snurre på grunn av at du hadde tullet med vektbalansen på hodet hans, eller? Det tror jeg ikke. Jeg tror det var noe mye merkelig vindforhold den helgen. Så. Nei, det var litt gøy da. Ja, altså. Det er litt sånn morsomme ting som skjer på samling, og litt gøy må man ha det. Ja, det støtter jeg. Jeg hadde jo 100% tillatelse, det var jo ikke sånn at jeg bare begynte å klippe. Nei, og det ser jo ikke ut som det er en kar som har blitt klippet mot sin vilje. Han står jo og smiler til kamera, og jeg ser jo ok fornøyd ut. Ja. Det er jo ikke sikkert de hjemme hadde vært bare like fornøyd da han kom hjem, og han så sånn ut, men de var vel glad for å få han hjem i god behold hvis han var på sykehus. Det gikk jo bra, det gjorde det. Har du et spørsmål fra siden? Har du noen gang gått rundt? Nei. Ikke? Aldri. Trynet en gang i Kollen. Fikk noen strekk i noen leddbånd i kne, men var ute et par måneder. Men det er ikke noe ille egentlig. Aldri. Skulle ha vært nære mange ganger. Men huset som sagt, det har sluttet å reagere når jeg nesten rundt, for det går som oftest bra. Ja. En katt? Ja. Det er litt katt i oppakken. Ja, det er bra. Granrøa, har du mange rundkast? Jeg har null, ja. Null? Jeg har null. Jeg har vært fryktelig nærme. Fikk stoppet en treningsrunde i Voss, blant annet, fordi jeg landet med ene skia fremover, andre skia bak nakken. Men jeg endte jo opp med å stå, så jeg har vært nærme, men jeg hadde aldri snurret. Er det sånn at man da ikke kan kalle seg ekteskihopper? Jeg har hørt av mange at hvis ja, du ikke men, har gått rundt... Ja, men altså, det tror jeg bare er en unnskyldning. Nei, nei, nei. Du kan ikke kalle deg en ekteskihopper hvis du ikke har gått rundt. Så mange ganger tenker jeg på, ja, ok, ekteskihopper da. Nei, altså, det er jo egentlig bare det at man har et talent, tenker jeg da. Ja, jeg får si det sånn. Ja. Ja, det ble jo veldig fint da. Det synes jeg. Men da... Har du noe mer du har lyst til å snakke om? Nei. Jeg synes hvertfall at vi har blitt mye bedre kjent med deg. Ja, nei, jeg føler jeg har fått fortalt litt om meg selv og fått ut noe morsomt i hvert fall. Ja, og jeg håper også at dere der hjemme også har blitt bedre kjent med Sander. Ja. Det var jo hensikten. Ja. Hvis ikke så får du kanskje komme inn noen spørsmål, så får jeg ta meg en liten gjestetur en annen gang. Ja, det kan være åpenhet. Ja. Altså, det gjelder jo egentlig uansett... Hvis dere har noen spørsmål, så er det bare å skrive dem inn i kommentarfeltet, for vi har i hvert fall planen nå er at vi skal lage flere programmer. Så hvis dere har spørsmål, så kan dere bare stille dem her, og så får vi det med oss, og så kan vi ta det med inn i neste episode, eller en senere episode. Det kommer litt an på hvordan det passer igjen. Så jeg har fått plugg av det også, så da kan du egentlig... Perfekt. Da er vi ferdige med meg. Da er vi ferdige med deg. Ja, det er greit. Da... Ja. Så får vi ses neste gang, kanskje. Så kan romeren eller noen sånne reddinger på litt mer applaus der, så det er veldig fint. Ja. Ja, det var debutanten. Ja, det er jovial kar. Helt enig. Ja, virker bra, altså. Og så er det er jo positivt at han er interessert i fotball. Det er absolutt... Det er ikke bare oss da som sitter og prater til hvert tid. Han er litt mer interessert enn meg igjen, altså da har du noen å geeke litt mer med. Ja, det blir jo mer over på den FIFA-biten, som jeg er mer
geeka på enn du er. Ja. Selv om vi stort sett spiller FIFA sammen. Ja, jeg spiller jo kun Pro Clubs, og da spiller jeg som regel. Ja, og jeg spiller stort sett Pro Clubs, og så har jeg Ultimate Team som jeg følger med på da, og prøver å få bra. Selv om jeg blir så lei, jeg blir så sur når jeg spiller på egenhånd og taper på egenhånd. Det er mye bedre å ha laget der, hvor vi kan kødde rundt i stedet for å... Eller ta det blodseriøst, men ha hverandre og skylle på. Det er ikke så ofte vi taper når vi spiller Pro Clubs, da. Det skal sies. Det har vært mye overkjøring i det siste. Det er veldig sant. Vi lagde jo en post i går, hvor vi spurte om det var noen spørsmål fra publikum. Vi har jo fått inn noen. Ja, det har vi. Selv om, altså, vi tar gjerne mange flere. Men vi har fått inn noen i hvert fall, og vi tenker da at vi kan avslutte... Ja, vi vet ikke om vi trenger å gjøre det hver gang, eller om hvordan det blir. Det tar vi litt som det kommer, men i hvert fall nå så tar vi gå gjennom de vi føler trenger et svar. Ja. Så altså, Ole Mattis Nedrejord er jo en som da har stilt mange spørsmål. Og det er en kar vi begge kjenner. Han er tidligere skihopper fra Karasjok. Han har laget litt quiz og sånt tidligere, så det merkes jo på spørsmålene at han kan stille spørsmål. Har du vært med på noen av quizene hans? Nei. Jeg fikk vært med på en faktisk, det var ganske moro. Hvordan gikk det? Det husker jeg ikke. Jeg traff blinkskudd med Wild Guess på Bill Clinton på et spørsmål, og det var riktig. Ja. Det var jeg veldig fornøyd med. Jeg husker ikke hva spørsmålet var, men... Bill Clinton må svare. Ja. Men han lurer jo da på, blant annet, hvem den beste kokken på laget er. Jeg vet jo at du liker å eksperimentere litt med mat. Så vet jeg at Forfanget liker å eksperimentere litt med mat. Og jeg vet at du liker å eksperimentere litt med mat, i hvert fall. Ja, hvis jeg, av og til. Ikke så ofte. Nei. Men jeg tror beste kokken, vil jeg sagt, er Forfang. Bare sånn, kastet ut der. Ja. Hvis du er enig, så du kan jo sikkert skyte frem deg selv litt mer. Ja. Altså i hvert fall etter hva jeg har snakket med Forfang om da, så han har ikke laget middag så innmari mange ganger de seneste årene av, altså han har stort sett fått middagen servert, er vel egentlig hva jeg har skjønt. Ja. Og det har ikke jeg fått for å si det sånn. Nei. Det er litt sånn motsatte kjønnsroller på kjøkkenet hjemme hos oss. Ja, det er det hjemme hos meg. Men det er mest fordi jeg liker å lage mat. Ja, for så vidt jeg også da. Og så liker jeg å lage mat til andre også. Så jeg vet ikke helt. Vi har ikke hatt noe kokkekonkurranse, og vi har ikke spist for mye av hverandres mat. Men jeg vet, jeg har spist middag hos deg da, Ole, og jeg vet at du er en god kokk. For det å få servert reinsdyr hos deg, det er noe jeg husker i hvert fall. Så du skulle hoppe på litt lenger og hoppe på litt bedre, så hadde du vært vinneren her i hvert fall. I hvert fall i min bok. Jeg har ikke smakt maten hans, dessverre. Nei, det er dessverre. Og så er det også spørsmålet, verste flyplassminne, og her har vi jo mye å ta av. Det er veldig mye. Men for min del så er det verste... Jeg vet, når jeg er på flyplasser, det er lange ventetider. Det er som regel de tidligere årene, når vi har flytt til for eksempel Nizhny Tagil, så blir det ganske mange timer i Moskva. Ja. Det var en gang vi var på Moskva også, faktisk. Det kommer jeg til å tenke på nå. Men hvorfor blir det lange ventetider til Nizhny Tagil? Nei, det vet jeg ikke. Det er vel vanskelig å... vi skal jo ut midt ute i Russland, egentlig ganske langt ute der, og det er sikkert ikke alt for ofte går fly mellom Moskva og Jekaterinburg. Ja. Men det har jo også det at flyet fra Oslo til Moskva, jeg vet ikke hvor ofte det går, men det går vel en gang om dagen eller noe sånt, og det går klokka dagen, halv elve på kvelden. Ja, det er veldig sant. Og selv om det kan gå ofte fly til Jekaterinburg, så går det ikke så mange fly til Jekaterinburg midt på natta. Det er da vi lander i Moskva. Ja, det er for så vidt sant. Men var du med på den ene turen der, når vi var
satt borte noen kafé-greier der, ja, ved gatene. Kom plutselig haugevis av politi med sånn svær bombedrakt på hele pakka, for da var det faktisk en kar som hadde glemt igjen en sekk eller noe sånt. Så alle ble bare rydda bort fra området, for de trodde kanskje det kunne være en bombe, da, men det var jo bare en kar som hadde glemt igjen en sekk. Da. Det var litt action. Jeg har vært med på at den bombeskåden har kommet til München på grunn av at Fredrik Bjerkeengen hadde glemt igjen noen sko. Han hadde fått sko fra Rass, og de kommer i en ganske stor eske, og de fikk jo ikke plass i søppelkassa. Han hadde lyst til å kaste dem, så han satt den bare fra seg ved siden av søppelkassa. Så da kom bombeskåden, og det var like før flyplassen i München ble evakuert på grunn av at Bjerkeengen hadde fått seg nye hoppstøvler. Men det er godt minne, ja. Nei, altså, den overnattinga på flyplassen i Moskva til Jekaterinburg, den er jo lang og tung. Den er det. Jeg har også en hvor det har vært noen snøstorm i Frankfurt, så altså, ene søndagen, for eksempel, sikkert søndagen, så hadde det ikke vært noen fly som hadde fått dratt fra Frankfurt. Så mandag, da vi skulle fly, så var det da alle de som egentlig skulle ha fløyet søndag fra Frankfurt, skulle da også fly mandag. Så det var liksom så godt det lost seg gjøre dobbelt antall mennesker som skulle gjennom Frankfurt flyplass i løpet av en dag. Det er mange nok fra før, det, altså. Det er mange nok fra før, ja. Så da tror jeg jeg brukte halvannen time i sikkerhetskontrollen, så det var helt sånn absurd. Beinflyget til gaten, da. Ja. Og vet du nå hvem det er som er den beste i det våte element? Jeg har egentlig fått litt sånn inntrykk av at kanskje du er den som er mest glad i å badeplage. Jeg vet ikke hvorfor, men det sier vi kanskje heller mer om resten av laget, tror jeg. Ja. Det er ikke så ofte vi bader. Vi har jo mange hoteller med badebasseng og sånn, men det er ikke ofte vi bader. Nei, det er i hvert fall ikke så ofte vi svømmer. Ja, altså, det er jo selvfølgelig muligheter til å bade neste helg i Kusamo der. Ja, den står jeg over. Det kommer litt an på hvor vi bor. Det kan være litt digg også, faktisk. Så lenge du vet at badstua er varm og i nærheten. Ja, det er for så vidt sant. Du prater om da isvann, da. Ja. For dem som ikke tok den. Det var jo før, så måtte jo alle som var førstereisende til Kusamo, måtte jo faktisk ut i vannet der. Men hvordan er det? Vi har kommet fram i Kusamo før dette blir sendt. Så vi kan fortelle Vossan at det fortsatt er sånn at alle førstereisende må... Ja, det kan vi gjøre. Det er godt. Den er fin. Ja. Så får vi satse på at han enten ikke ser dette, eller at vi rekker å overtale han til å ta et bad før. Ja. Før han ser det. Men jeg kan i hvert fall selv si at jeg er helt elendig på å holde pusten under vann. At det er det så lenge siden jeg egentlig har prøvd, at det husker jeg ikke helt. Jeg vet at forfaren i hvert fall er dårligst på vann. For han tror jeg ikke har badet i Norge noen gang. I hvert fall ikke har badet i havet, altså. Er det noe sånn? Så han er dårlig i vann, hvert fall. Vi er generelt sett dårlig på badet, kan vi ikke si da? Ja. Vi får få opp Sindre Ulven Jørgensen, så... Og han er god på vann. Han er jo med i dødsekonkurranse. Det er kult. Men så har det jo også, han har jo også lagt ved et annet spørsmål her. Og det er jo... Dette er et spørsmål jeg liker veldig godt. Ja. Og spørsmålet er da, hvis dere skulle plukke ut et lag på fire stykk som måtte representert Norge i en lagkonkurranse som ikke er skihoppere, norske kjendiser, hvem hadde dere valgt? Vi måtte jo diskutere litt grann før vi gikk på den her. Ja. Og bare liksom se hvor er tankene og hva... Ja. Så vårt nødlandslag... Kjendis-nødlandslag, vi kommer frem til Jenny Skavlan i pulje 1.
Ja, Jenny Skavlan åpner. For da får vi inn ekstrem tæl og guts. Ja. Samtidig som vi begge er veldig imponert over sånn hun deltok i... Jeg husker ikke helt hva programmet het, men hun hoppet hvertfall i Linderudkollen med hanekam og kappe. Det var rett, altså. Det gjorde inntrykk på meg i hvert fall. Ja, meg også. Så hun var veldig... Hun var første inn på laget. Vant vel også konkurransen i den hadde blant de programlederne der, som var hun og Daniel Frank, var ikke det? Jo, og når du slår Daniel Frank, så er jo... Altså, det sier litt. Ja. Han er en gæren fyr. Ja, og så er det jo da plass nummer 2 og 3 på laget. Det må vi komme frem til nå. For ankemannen blir selvfølgelig... Harald Rønneberg. Ja. Det sier seg selv. Mannen som hoppet i kollen. Ja. Altså det var ikke tvil. Nei, det var ikke altså, vi trenger en som takler presset, en som har nerver av stål, og som virkelig bare tør å fyre løs når han kommer ut på kanten der. Og altså, hvis du hopper sånn 18-19-20 meter i kollen der, riktig nok ikke med en 100 foran, så har det vært litt gøtt. Ja. Og det var gamle kollen også, med det stubratte tårnet. Men hvem andre kan være gode? Altså, jeg tenker, altså, nå har vi stål, altså, ismannen til slutt, stålmannen til slutt i Rønneberg. Og så har vi en som får i gang konkurransen med liksom et knallhopp og show, sånn at resten kan legge slappe litt av. Så det vi vet... Altså, jeg tenker jo at vi trenger ikke å liksom hoppe inn på idrettsutøvere, for det er altså de... Nei, vi prøver å holde oss til til dem som ikke har bedrevet for mye idrett, ja. Eller? Ja. Og så... Jeg tenker meg Johan Golden, egentlig. Ja, jeg tror kanskje med Johan Golden... Nei, Henrik Elvestad. Henrik Elvestad, han har hoppet med Johan Golden, tenker jeg, da er det mer fart i overende og mindre løft. Ja, men han er stabil i lufta, ikke sant? Veldig stabil. Altså, Johan Golden får sidevind. Ja. Ja, altså hvis det blir... Og så er det morsom også. Ja. Ja. Det er jo ikke noe stil om. Ja. Har du vært med men på Henrik Golden? Jeg har ikke vært med der. Men... Du har vært med. Ja, jeg har også vært med. Jeg var med som sånn der... Jeg hadde en rolle som... Var det da dette nakenhoppet gikk viralt? Eller? Nei, jeg var med som statist, som junior Norges mester. Han trodde jeg var drev med rallycross eller noe sånt. Ja, sant, det husker jeg. Ja. Det så jeg på. Ja, det var et av de store målene mine for karrieren, var jo å bli med, være gjest på Golden Goal, for da har du i hvert fall fått til noe. Ja. Det var kanskje ikke, altså jeg har jo oppnådd det, men det var kanskje ikke helt sånn jeg så for meg at det skulle være med. Men jeg tenker jo at vi kan jo prøve å kanskje få inn... en jente til, og lager som et mixlag. Lager som mixlag, ja. For altså, jeg føler jo at vi har jo rutine til slutt. Ja. Men kanskje vi skal få inn noe tærlig eller noe sånt. Det er ikke noe som... Jeg kommer på umiddelbart. Jeg er så dårlig på navnet nå, vet du. Ja. Jeg er helt elendig på navnet. Altså, noe som hadde vært strategisk, da. Hadde jo vært å hatt med en av danserne fra Skal vi danse? Ja, det hadde vært helt... For de tror jeg hadde nailet det. Ja. Eneste problemet er at jeg er ikke så god på Skal vi danse at jeg har kontroll på hva de forskjellige danserne heter. Du var med i Kompani Lauritsen også, som var med i Skal vi danse? Siri Kristiansen. Nei, jeg tenkte på andre, men Siri Kritsan, som har vært bra også, hun har mye guts. Ja, det har hun. Men jeg mener du husker at hun er ganske redd for høyder? For jeg lurer på om de hadde en oppgave i Kompani Lauritsen der, hvor de skulle over noen fjellklatringsgreier, og hun valgte i stedet for å gå ned. Så jeg lurer på om kanskje skihopping ikke er helt... Ja, høydeskrik jeg også, det... Det er sant. Jeg forstår det sant. Men... Hva heter du andre der, da? Det var to av dem som var med i Skal vi danse? Ja. Du er jo litt yngre, så når jeg jobber i radio. Ja, jeg vet hvem du tenker på. Men det står helt... Det er helt sjukt, altså. Skal vi bare søke opp?
Det gjør litt vondt å søke opp også, vet du, for det er en vei. Jeg er så elendig på navn at det er flaut. Ja. Nei, det står helt stille. Nå ble det litt ned der. En som hadde vært... Marte Brattberg. Det stemmer. Ja. Var det hun som var helt rå i... Var det hun som ble to i Kompani Lauritsen? Jeg så aldri i finalen, så Så da skal jeg ikke spoile hvem som vinner. Nei, jeg tror jeg vet hvem som vinner uansett, da, for dama spoilet det ganske fort etterpå. Ja, men jeg har heldigvis... fotografisk hukommelse, nei, så det... Nei, nettopp det jeg ikke har. Jeg er veldig god til å glemme ting. Så det... Men, altså, jeg mener å huske at hun var ganske rå der. Ja, så, hun var jo... Kom til finalen, eller kom til semien i Skal vi danse? Hun var ikke i finalen. Så da, men hun kom til semien, hun kom til semien. Så, det, ja. Så hun har kroppskontroll, og vi har inntrykk av at hun har tæl. Ja. Så siste blir da Marte Brattberg. Ja. Vi starter med Jenny Skavlan. Så kommer Johan Golden i den ruskete andre pulja. Ja. Satser på 5 sekundmeter sidevind over kulen. Ja. Golden rett frem, resten ut av bakken. Da var det gongen, ja. Så Marte Brattberg. Ja, trepulja. Og så til slutt, når alt skal avgjøres, Harald Rønneberg. Det hadde vært et klasselag. Tror du det hadde slått oss? Håper ikke det, da. Ja, det håper jeg ikke. Det håper jeg ikke, nei. Hva tror dere der hjemme? Ja. Og så kan dere også eventuelt, hvis dere kommer på noe... Det hadde kun vært oss to på lag, da. Ja, at vi to hopper mot... De fire. Får vi ett hopp, eller to hopp? Godt spørsmål. For jeg tror ikke det hadde hatt så mye å si. Nei. Nei. Egentlig. Det hadde vært en morsom konkurranse, da. Det hadde. Det hadde vært det, ja. Glem det. Spant ut. Ja. Så er det veldig... Kjapt, vinne hoppuka, Raw Air eller verdenscupen sammenlagt? Verdenscupen sammenlagt. Nei. Derfor hvis du vinner verdenscupen sammenlagt, så er det... Kan være stor sannsynlighet for at du har vinnet noen andre på vei nå. Nei, men men i dette scenario... Så må man bare velge. I dette scenario så er det to renn hele sesongen du ikke kvalifiserer deg til finalegangen. Det ene er i Raw Air, og det andre er i Hoppuka. Så du vinner ingen av de. Ok, men gullørene er helt kule nå. Jeg har lyst til å vinne Hoppuka. Det går jo ikke an til å velge mellom de tre. Det er det som er problemet. Nei. Hvem hadde... Altså, jeg setter Grand Slam Hoppuka. Verdenscupen. Og så er jeg litt usikker på, altså jeg tror nok jeg hadde satt hoppuka over Raw Air enn så lenge. Ja. Men det er bare så vidt, og det sier egentlig litt om hva Raw Air er, ja, på kort tid. Det er en veldig ny turnering, og den har blitt veldig stor allerede. Og jeg føler at nå har vi en turnering til, som man må på en måte vinne for å liksom toppe dem store fra gammelt av, som har vunnet liksom de 5 store. Så har vi nå råere, det er der man kan gå forbi de tidligere store hopperne da. Ja. Hvis man får med den, og selvfølgelig alle de andre da. Så, et annet spørsmål er jo, hvem på laget hadde egnet seg best som statsminister? Det tror jeg faktisk er deg. Meg? Ja. Hå, takk. Jeg synes Granerud, han er en veldig reflektert kar. Han har mange... Ja, jeg synes veldig mange sunne og bra syn på mange forskjellige saker. Jeg begynner jo nesten å rødde meg her, vet du. Ja, det gikk jeg drødde. Så jeg tror Granerud har gjort en bra jobb som statsminister. Det hadde sikkert blitt mye penger til idretten. Jeg hadde gjort en elendig jobb, jeg tror. Hvorfor det? Jeg kan ikke, jeg er en dritt, vet du, ikke sant? Nei, jeg har aldri hatt megastor interesse for politikk. Som regel, når jeg har
prøvd å bli interessert, så har jeg prøvd å søke opp hvem partiet som er liksom mest pro-idrett. Ja. Det er for det, ja, på en måte det er viktig for meg. Ja, det er jo litt sånn jeg stemmer politisk, ja. Og så er jeg ikke noe glad i å lyve, og det trekker jo litt ned. Det er for så vidt. Ja, men altså, det er veldig få. Ja, nei, du skal ikke lyve, du skal bare ikke fortelle alt. Ja, du skal, ja. Ikke, men du skal ikke lyve heller, du skal bare ikke svare på spørsmålet. Ja, det er du skal svare på noe annet. Ja, ja. Jeg har for eksempel ikke svart på hvem på laget som er bestemt som statsminister, ja. Så det er kanskje det jeg svarer i seg selv. Ja, der har du det. Ja, ikke sant? Det er helt perfekt. Hvem på laget tror dere får neste unge? Altså, da må det de som er under produksjon, de må jo da strykes. Ja. Og anonymiseres. Kanskje ikke tas med i det helt tatt, jeg vet ikke helt. De som er under produksjon. Det er en fin måte jeg legger frem på. Ja, liksom... Ja, selvfølgelig. Men, ja, neste... Altså, har litt tro på at Adrian... Ja, det er det jeg også tenker. Jeg tror på Adrian. Jeg håper litt Adrian. Jeg tror Adrian har vært en så koselig far. Ja, det tror jeg altså. Adrian er enig skal ha med meg på programmet senere. Ja. Og da kan jeg også alle andre se, han er en kjernekar som er, jeg føler han er en viktig brikke i lagesammensetningen av å liksom, ja. Altså han er jo like gammel som deg, ja. Og det gjør på en måte, og det er på en måte en vi har vokst opp med å hoppe sammen med, ja. Som er veldig flink til å sy hoppdresser, det er det han gjør, han er da den som lager hoppdressene våre. Tvers gjennom en fin kar. Ja, og han blir jo da også et sånn bindeledd mellom oss og de litt eldre på støtteapparatet, som på en måte vi kan snakke mer kompis med han, og så kan han på en måte vite hva som foregår, og så kan han ta det videre, og han er jo fint, ja. Bindeledd egentlig. Ja, viktig kar. Ja, så vi krysser fingrene for at på et rolig, altså at Adrian kan, vi håper på Adrian. Ja. Ja. Vi heier på det. Og min mamma. Ja. Ja. Man kan ikke få unge på en gang. Ja. Han kan mye, men det kan han ikke på en gang. Og så har Sokoloko stilt et spørsmål, og det er om vi kjenner igjen noen av fansene våre, og det kan i hvert fall jeg svare veldig enkelt på, det gjør vi. Ja. Altså det er jo veldig mange av de samme ansiktene, og det er nok, altså de ivrigste klarer stort sett å komme seg nærmest oss uansett, ja. Og da får man på en måte kjent med en sånn, og så... Ja. Altså, skal sies at de fleste fansen som er rundt omkring i skihopping er veldig flotte fans. Mm. Respekterer på en måte, ja, si hvis jeg har hatt et dårlig hopp, eller ikke den, det tar en annen. Si, jeg liker å bruke tida mellom hoppa mine på å forberede meg til neste hopp. Ja. Så det er ikke sant at det er... Da går det greit at jeg sier det for at jeg kan signere på alt bare etter siste hoppet. Ja. Eller etter, ikke sant, sånn at man er veldig, ja, ja, og det... flinke til å akseptere og de forskjellige utøvernes rutiner, og så er de jo helt fantastiske siden de også følger med på skihopping, da, for det, ja. Ja. Trenger man si mer. Nei. Beste sporten som finnes. Og så lurer Åsir på om vi får veldig lite mat, om vi går rundt sultne hele tiden. Og det er egentlig, svaret på det er nei. Men det, vi driver med en idrett som er, hva skal vi si, altså vekt har mye å si. Men vi driver også med en idrett som krever at vi både er mentalt på og fysisk på. Ekstremt mentalt, i hvert fall. Ja.
Og det er man ikke hvis man går rundt og sulter. Så det handler egentlig veldig mye om å være tung nok til at man fungerer, ha i seg nok mat og næring og drivstoff til at man fungerer. Og så er vi ikke så fan av å ha med oss for mye dødvekt da, som for eksempel svær biceps, altså mer fett enn man trenger for å fungere. Altså, så det prøver vi å unngå, og det innebærer at det enkelte perioder blir mindre mat, hvor man må kutte litt vekt. Alt er jo da i samarbeid med Sine Marte. Ja, så vi går definitivt ikke rundt og sulter. Jeg har med meg... Du skulle sett matlagret til Granne. Jeg har med meg så mye mat på den turen her, at, og det er alt mulig rart, fra nougatti til havregrøt. Så mat er veldig viktig, og jeg føler jo egentlig at vi har fått et litt urettferdig rykte på oss. Ja, det er jo noe som henger igjen fra en tidligere miljø som var for veldig mange år siden, som er ikke eksisterende i... Nei, og altså, du får jo ikke noe ut av det heller. Fordi altså, hvis du går ned i vekt, så må du også gå ned i skilengde. Og går du ned i vekt, så taper du også muskelmasse. Du får påruka mindre, og så langt som idretten har utviklet seg nå, så er det, jeg vil si at det egentlig ikke er mulig å prestere på toppnivå. Nei. Så det er egentlig svaret på det. Men jeg skjønner at du spør, og det er jo et veldig sånn, spørsmål som vi pleier å få, ja. Rett og slett. Og så siste spørsmålet er Roy Myrdal, vår begges tidligere trener, ja. Som lurer på om hva som er det beste frokkerminnet vårt. Skal vi da først fortelle hva frokker er, eller Ednes Frockers? Ja, det kan du... Ja, det hele startet jo, det var første året med typ B-lag satsningsgruppa, hvor vi begge var, og vi kalte oss, til slutt med, var det Bjerkingen som gjorde det, eller var det? Vi kalte oss i hvert fall for Ednes F. Rockers. Sikkert Tom. Helt sikkert Tom. Tom Hilde. Kalte oss for Ednes F. Rockers. Så var det en da på laget som trodde det sto Ednes Frockers, og deretter så ble det Frockers. Ja, ja, altså det ble jo da stilt spørsmål, hva er det egentlig dette Ednes Frockers står for? Og det synes jo vi andre at var såpass artig, at deretter så ble det Frockers. Ja. Men jeg tror beste minnet mitt må være plastmesterskapet i Granåsen, hvor vi virkelig leverte alle mann, ja, og satte A-laget litt på plass. Det var veldig, veldig gøy. Det var veldig gøy. Ja, altså det er jo sånn... Når du er på vei opp og frem og er bak, så er det jo ingenting som er bedre enn å slå en A-lagsutøver. Helt enig. Og jeg synes det er vanskelig å plukke ut spesielle minner fra den sommeren her, for jeg hadde... Altså, alt er jo... Alt var helt fantastisk, liksom. Ja. Fra hoppbakken, bare generelt på turene... Ikke, ja, det er det, så hele den sommeren der i seg selv, for min del, var... Kamerarullen fra den perioden der, og så er det nok til å bli... Det er sånn man kan dra frem hvis man har det litt tungt, og så kan man se på det og kose seg, og det er så mye rart. Ja. Så mye rart og gøy, egentlig. Må si meg enig i at plassmesterskapet Granåsen er vel kanskje høydepunktet, siden det på en måte var siste renne den... Ja, for enkelte forsvant opp i verdenskøp og begynte opp med gul trøy og sånne greier. Bare flaks. Holdt ikke lenge. Nei, det var definitivt bare flaks. Nei, det var det ikke. Nei, men det, jeg tror kanskje det er... Altså, nå har vi jo holdt på... En stund, eller en god stund. Ja. Stakkars Alex bak kameraet begynner å bli sliten. Men ja. Jeg håper dere som har sett på at det trivelig, og at, altså jeg vet ikke hvor langt det blir, men ja, det har... Jeg håper det er noe dere har lyst til å se mer av, og ja, da, som sagt, Granerud sa det tidligere, at dere bruker muligheten til å sende inn flere spørsmål under her, da, og som vi kan svare på senere, og... Ja.
Og det kan også være temaer som for eksempel ja, ski eller noe innenfor utstyr eller teknikk eller noe sånt, så kan vi høre med da de andre, altså trenere og støtteapparatet ellers, på om de har lyst til å være gjester, og så kan vi ha mer temabaserte episoder hvor vi kan gå litt i dybden på hvorfor vi kanskje hopper med forskjellige farger på dressen eller andre ting. Så det, altså det, ja, altså det er jo litt for at vi kan prøve så godt vi kan å forklare ja. Mer innenfor skihopping. Ja, det er jo alle parter godt da, synes jeg da. Ja. Vi, for oss, vi er aldri ferdig utlært det som tre utøvere, og det å få repetert ting flere ganger for eksempel er veldig sunt som idrettsutøver. Det er veldig lett å ja, glemme ting eller sette seg fast i et spor, og da, ikke sant, det at vi svarer på spørsmål rundt de forskjellige temaene kan være med på, ikke sant, gjør at det, si, det løsner litt bedre for en helg senere eller et par helger senere, fordi man kommer ut av det spor man har satt fast i da. Ja, og samtidig så kan det jo også være, altså det blir jo litt mer snevert, men det kan jo også hjelpe yngre utøvere eller utøvere som ikke er helt i form nå til å lære mer om skihopping de også. Og forhåpentligvis så er jo de at de har lyst til å høre på det da. Altså bare sånn for å bruke meg selv som eksempel, så lærte jo jeg meg det tåtrikset ditt gjennom NRK eller noe sånt i vinter, og ja. Det har jeg brukt flittig gjennom sommeren, og jeg synes jo så langt. Så det du sier er at jeg kan ta æren for at du kom på fjerdeplass nå i åpningen av verdenscupen? Jep. Og så har jeg da tidligere, altså jeg kan ta æren for at du ikke vant. I måte du har vunnet alle gangene jeg ikke har vært med. Ja. Så det vi har kommet frem til det, at Granerud eller jeg, det blir det som vi får se neste år. Ja. Hvem som får lov til å være med? Jep. Kjøre med steinsakspapir da, eller? Ja, helt annet. Vi får se. Nei, men det, da tror jeg... Skal vi bare takke for oss? Ja. Takk for at du så på. Håper det har vært trivelig. Håper vi... Ja. Lage flere programmer. Ja. Jeg har i hvert fall hatt det veldig gøy. Jeg også. Det, ja. Tror du Bossan hadde det gøy? Jeg tror Bossan hadde det gøy. Ja. Og bare Alex hatt det all right. Han har flirt litt bak kamera i hvert fall, så det, ja. Det lover jo bra. Ja. Ja, greit. Da ses vi mest sannsynlig neste uke. Takk for nå.